Disse setningene her, første og andre kvadratsetning og konjugatsetninger, kommer til å bruke enormt mye. Det som gjør det så vanskelig, det er at vi kommer til å bruke dem begge veier. Så det betyr at hvis du får oppgitt for eksempel a i andre minus b i andre, og så blir oppgaven faktorisere, det skal vi komme tilbake til senere hva det betyr. Men enkelt sagt da, så betyr faktorisering bare skrives som en produkt av det ene gangen det andre. Altså ganging av ledd. Så hvis du får oppgitt a i andre minus b i andre, altså den tingen der, og blir bedt om å faktorisere, så vet du at det er samme som a minus b, a pluss b. Dere synes at dette er enkelt, for dere har gjort det før, og noen av dere så til og med sovna i forrige time. Og husk da at vi da også skal se på dette her andre veien, og da er det minst dobbelt så vanskelig. Altså gitt at du får oppgitt det her, a i andre minus b i andre, kan da det skrives på faktorisert form, altså på den formen. Eller kanskje enda vanskeligere, hvis du får oppgitt en ting her som ikke ser ut til å være helt på den formen, men hvis vi kan skrive en litt om. Hvis vi kan skrive den der litt om, den midterste der, andre kvadratsetning. Hvis vi kan skrive den litt om, slik at den blir på den formen, så kan vi gå derifra og over dit på den siden. Så det ligger så mye bak disse ligningene her. Vi skal ta eksempel på det, slik at ikke alt blir teoretisk, for det blir vanskelig da. Det ligger så mye bak disse setningene her, som vi nå ved vår første inntrykk ikke greier å forutse. Og dem av dere som har vært på forkurset, forstår deler av det jeg snakker om nå. Det er mange ting vi bruker her, som mange av dere kommer til å si når vi gjør oppgave på dette her. Jeg forstår ikke helt den oppgaven, men der ligger mange av de svarene på spørsmålene dere kommer til å spørre om, og som jeg egentlig håper dere spør om her. Side 26 i kompendiet. Det er litt gammelt nytt da, dette her, så jeg bare repeterer det fort. Legg merke til en ting på side 26. Det er altså pluss gange pluss som gir pluss. Det er altså ganging mellom ledd. Så når vi bruker denne pilmetoden vår, så er det altså, hvis vi har et plussledd, og så skal vi gange et plussledd, så blir det pluss til slutt. Så når vi sier pluss og pluss gir pluss, og minus gir pluss, da mener vi at hvis vi har et positivt ledd, ganger et positivt ledd, så blir det pluss. Eller hvis vi har et negativt ledd, multiplisert med et nytt negativt ledd, da blir det minus. Så det er underforstått, når vi sier at minus og minus er pluss, så er det underforstått at det er gange mellom. Det er det vi mener. Slik at når vi bruker den der pilmetoden som vi snakket om, så tok vi A gange B. Det er da vi kan bruke disse reglene her, når det er ganging. Så hvis vi har pilmetoden, så var den A minus B, A sånn som det her, og da ser vi at det er den gangetegnet der som er det gangetegnet her, så da er det A gange A, det blir pluss og pluss gir pluss, og så blir det A gange B, og da blir det pluss gange, ja, og det er ganging der som gjør at dette blir minus AB.
minus a, det kan også skrives på den måten der. Det er bare å gjøre det overtydelig at det står en usynlig ener der. Det vet vi om nå. Enere kan vi gjøre nesten det vi vil med, i hvert fall hva ganging og divisjon angår. Og det her er også mulig å skrive, for det er at pluss og minus gir minus. Ja, og den her er den som ikke kommenterer flere ganger. Nå tar vi et eksempel, og det er det som står nederst på side 26. Da gjør vi det sammen. For det er et konkret eksempel som er veldig sunt for å få bort all den teorien. Eksempel, side 26. Og det står altså 2xy pluss x parentes gange 4xy minus x minus 4x i andre 1 minus y pluss x i andre. Og nå vil jeg at vi skal bruke pilmetoden, for nå er det dere kommer, en del av dere kommer og sier at vi går rett på sak, og 90% av dere gjør feil. Teomi kommer til å ha gjort feil her nå hvis det blir for rask. Bruk pilmetoden i hvert fall i 2 uker til. Det må dere gjøre. Da tar vi. Dette er liksom det dyre vi skal gange med. Og da tar vi den karen der, gange den. Og deretter den karen der, gange den. Og da får vi 2xy gange pam pam pluss x gange pam pam. Enig? Og hva skal stå her da? 2xy pluss x 4xy minus x, ja, og 4xy minus x. Og så bruker vi en andre, det var liksom pilmetode 1. Pilmetode gang nummer 2 er den gangen den blir 2x gange x gange den i andre. Da har vi gjort den pilmetoden her, og så har vi tatt den karen der sånn, og så gjør vi det samme en gang til med den minus, og så ganger vi disse to her, og da får vi 2x i andre gange y. Hvorfor får vi andre der da? X gange x, det stemmer. Da har vi halvveis. Pluss, så tar vi fortsatt pilmetode. Den første pila blir 4x i andre, for vi har 2x der, og så må vi ikke glemme y-en. Pluss eller minus? X i andre. Stemmer. Hva skjer nå? Skal vi ta de to strekene du svarer her, og vi er ferdige? Hva kan vi gjøre nå? Kan vi forenkle dette her, gjøre noe mer med det, eller skal vi bare sette strek? Vi kan gjøre mer? Ok, hva kan vi gjøre?
Är detta en syster eller bror eller ett ene barn? Det är ene barn. Så kan vi köra något med. Det där. Och det. Och det är koefficienten idag. Ser du att det är lik? Alltså x i andra där, y. X i andra där, y. Det enaste skillnaden är koefficienten föran. Det är ett uttryck vi kan lära oss. Det är talet som står föran variablen. En variabel är x och y. Och så det talet, de talen som står föran x och y, det kallas koefficienten. Ska vi skriva ner det? Så visst dere har plats, så skriv det rätt i kompendiet på sida 26. Koefficient. Och den, hvis vi grejer å, där och där. Så den minus 2 där. Och den 4:an där. Det är koefficienten på sida 26 nederst. Spør jeg spørsmål. Minusen der, er det en del av koeffisienten, eller er det ikke en del av koeffisienten? Bra. Minus 2 pluss 4, hva det blir? Pluss 2, og så er det variablene, det kan vi gjøre noe med. X i andre y, og dette er bror eller søster eller ene barn. Ene barn. Stemmer? Ja, bra. Ok, skal vi sette to strek der? Hvorfor ikke? Er det noe mer vi kan gjøre? Ja, skal vi se om vi kan gjøre noe mer da? Jeg husker ikke hva vi gjorde i kompendiet, så nå må vi bare bruke vår matematikkunnskap. Vi skal lære noe om faktorisering senere, og dere av dere som har vært på forkurs har lært det, og dere som har hatt matte på videregående har også sikkert lært det. For hvis vi bruker stirremetoden på den der, og ser litt på den her, hva er det vi ser? Er det noe som slår dere hvis vi stirrer den der i senk? Ja, det har du helt 100% rett i. Bra. Bra. Det har du 100% rett i. Bra. Jeg sa til dere, de av dere som hadde forkurs, av og til gjør det feil med vilje, og av og til gjør det ikke. Hva tror dere gjorde nå? Ikke. Ikke. Nei. Ok. Jeg tror vi gjør sånn som du sier. Så da er jeg halvveis, og så tar vi den. Minus 4x i andre. Minus 4x. Ja, det er den, ja. Ja, og minus 4x i andre. Skal vi se. Riktig, der ja. Sånn ja, nå er jeg med. Nå er jeg med. En fortell. Greit. Og så er det minus 4x der, da blir det? Minus 4x i andre. Og den der og den blir? Pluss. 4x i andre pluss den. Enig? Og da må vi legge til det også her. Da får vi minus 4x i andre pluss 4x i andre y pluss x i andre. Pluss x i andre og minus x i andre.
Der har vi pluss 4. X I andre y og pluss 4 x I andre y, det blir 8. Minus 2 blir pluss 6, ja. Først må vi ha den da, for den er ene barn. Og så blir det pluss 6 x I andre y. Sånn, ja. Hva vi mangler da? Og så den. Nå. Har du gjort rett nå? Bra. Der kan vi sette strek. Er det det som blitt gjort I kompendiet? Ja. Der kan vi sette strek. Men når vi, hvis vi har lært om faktorisering... Hvor mange har hørt om faktorisering? Ok, da faktoriserer vi. Stirr I den der ligningen I senk. Hva det som felles faktor her? X I andre. Det noe mer? Ja. Og hvis vi gjør det da, hva blir den felles faktoren? 2x I andre, ja. Parentes. Og så kan vi mangle her da. 4. Her da. Og der da. Ja. Sånn. Der. Vi kunne ha brukt ABC-formelen, for det der andre gradsligning, og sjekka, men det gjør vi ikke her. Det kan vi sjekke her nå, og bruke ABC-formelen, ikke sant? Jeg har også husket den der ABC-formelen, eller den ligningen, løsningen, eksplisitte løsningen for andre gradsligninger. Jeg har også hørt om den før. Ja, det ikke sikkert dere kjenner jo helt igjen da, men det skal vi komme tilbake til. Når vi har en andre gradsligning, som dette her så har vi en eksplisitt løsning ved det, bestemt av koeffisientene foran her. Hvis det har en koeffisient A, og dette en koeffisient B, og koeffisient C, så det en eksplisitt løsning for andre gradsligninger. Den kalte vi I forkurset ABC-formelen, det ikke et offisielt navn, men vi skal komme tilbake til det senere. Navn minst n. Navn minst ett. Nullpunktsløsning for denne ligningen. Altså hvis dette en ligning, og vi skal sette den lik null. Navn minst ett. Nullpunkt som gjør at denne ligningen blir lik null, uten noen regning annet enn det som står på tavla. Finns det en verdi av x eller y som gjør at det uttrykket her blir lik null? Ja, for hvis x'en lik null, så får du null ganger et eller annet, og det alltid null. Med andre ord, og det skal vi komme tilbake til. Hvis vi greier å faktorisere et uttrykk, så det veldig ofte mye lettere å se nullpunktene til det uttrykket. Nei, her må vi gjøre litt mer regning. Her ikke bare stille metoden, men det nok flere nullpunkter her. Og det må vi regne oss frem til. Bra. Får vi få en feeling nå. 10 det vanskeligste. 5 midt på treet. 1 barnslig enkelt. Dette her. Hvor vanskelig leter dette? 5, 3, 7, 3. Det lov å si 5, lov å si 8. Dette en 8? 5? Ok. Da går vi videre. Alle kan slå opp da I kompendiet på side 27.
27. Potensa 1,4. 1,4. Potensa side 27 i kompendiet. Definisjon. Hvis du har A i NT, så er det samme som A gange A gange A gange A N gange A. Og det her kalles eksponent. Eksponent. Og det her er grunntall, det er A. Hvis jeg gjør sånn, så blir det sånn. Grunntall. Så har jeg lyst til at vi skal gjøre et lite eksperiment. Jeg har lyst til at vi skal ta og gjøre eksempel som eksemplifisere disse reglene på side, potensreglene på side 27, slik at vi på den måten rettferdiggjør dem. Og da tar jeg eksempel, og jeg tror at det er plass på side 27 til å bare smelle det her rett inn. Så la oss ta et eksempel. Og det her står ikke i kompendiet. Så det her blir det ekstra ting. La oss se på det her. La oss ta 7 opphøyd i 3 gange 7 opphøyd i 4. Da ser vi at 7 i tredje, hva er det samme som? 7 hvor mange ganger? Og 7 i fjerde, det er 7 i hvor mange ganger? 1, 2, 3, 4. Og du må ha ganger mellom. Så hvis vi tar bare en ren telling, hvor mange har vi her? 3 og 4. Det blir 7 opphøyd i 7. Med andre ord, det der kunne være skrevet som 7 opphøyd i 3 pluss 4. Enig? Er dere da enige i at hvis vi bare bytter ut dette her med en generell ting, du ser at hovedgrunnen til at dette går er at grunntallet er det samme. Så er det 7 er det samme plassen, begge plassene, og da vi kan gjøre dette her. Slik at det er ikke 3 ganger 4, for da har vi fått 3 ganger 4 er 12. Det er ikke 12, det er 7. Så det skal plusses der oppe. Så altså når vi ganger sammen ting der, så skal det plusses i eksponenten. Så bare en liten sånn kortnotasjon. 7 opphøyd i minus 3, men det som med minusen som betyr det kjeller. Rett og slett. At det blir 1 delt på 7 i tredje. Så hvis dere vil, så kan dere skrive en minusen her oppi eksponenten. Et minustegn oppi eksponenten betyr kjeller, faktisk. Det er bare en kort notasjon, altså. Og en huskeregel som dere kan ha. Og derfor så får vi den der regel nummer 2 der. Hva er forutsetningen for at regel nummer 2 skal gjelde? At grunntallet... Ja, hvorfor kan ikke grunntallet være lik 0? Nei, det er aldri lov å dele på 0. Og hvorfor er ikke lov å dele på 0 da? Da får du uendelig. Det stemmer. Så det er liksom
hva skal jeg si, ufysikalske til å si, det er ikke meningen å snakke om uendelig. Så det er ikke lov å dele på null, og det er grunnen til at den sjueren her kan ikke være null. Det går ikke. Så lenge det er i kjelleren. Her da, kunne jeg hatt null her? Kunne jeg bytte ut den sjueren her med en nuller? Går det an? Og bytte ut den sjueren med en nuller? Ja. For det er aldri lov å gange med null. For null gange, null gange, null gange, null, det er skikkelig null. Så lenge du er i toppetasjen, skal jeg til å si i den vanlige etasjen der vi lever våre liv, der er lov å gange med null. Men i det øyeblikket vi går ned i kjelleren, da må vi være forsiktig. I det øyeblikket vi går med kjelleren, da må vi være forsiktig, for der er det ikke lov for nullere å leve sitt liv. La oss prøve en ting til. 7 i fjerde delt på 7 i tredje. Det er lik. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Nei. Er dere enige? Står det en... Hva slags usynlig eksponent står her som ikke har giddet å skrive? Betyr det at jeg kan skrive den her det samme som 4 og så pam pam 3? Hvorfor skal det stå minus her da? For den er i kjelleren. Så hvis denne prisen vi betaler for å jekke denne opp i den vanlige etasjen, er at da blir det minus. Så hvis denne skal komme seg opp, så må det være minus. Og da blir det her minus, sånn som dette. Og det er den regelen nummer 3. Bra, da er vi nesten ferdig. 7 i fjerde opphøyd i tredje. Blir det her 7 i sjuende? Skal vi prøve å skrive ut og se hva det blir? Og så gjør vi det her en gang, og så generaliserer vi. Det her er det samme som 7 i fjerde gange pam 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 3 ganger. Enig? 7 i fjerde, 7 i fjerde. Så det er 7 i fjerde 3 ganger. Right? Men 7 i fjerde, det er jo 7 i fjerde, det er altså 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da har vi en ren telling her, altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Enig? Så det her er samme som 7 ganger 4 multiplisert med 3. Hvis vi skal lage oss vår egen huskeregel med vårt eget ord, når eksponenten har et eget grunntall,
og har en 7 på hver, da skal vi gjøre hva for noe med eksponentene? Plusse. Men når vi bare har n, et grunntall som så begge eksponentene skal dele på, da derimot, da det ganging. Det regel. La oss ta et lite eksempel til. Jeg tror vi får plass til det her. Sånn. Et lite eksempel til. La oss ta 7 ganger 4 opphøyd i tredje. Er dere enige at det er samme som pam-pam, gange pam-pam, gange pam-pam? Hva skal stå inne i parentesen? 7 ganger 4, 7 ganger 4, 7 ganger 4. Og så tar vi bare og samler 7-årene da. 7 der og der, så blir 7 ganger 7 ganger 7 gange. Og så 4-årene. 1, 2, 3. Dette blir det samme som 7 opphøyd i. Gange 4 opphøyd i. Den av dere som forstår det jeg skriver opp nå og greier å svare på hvorfor det blir sånn som det blir, har forstått veldig mye. Nå regner jeg ut dette. 7 ganger 4 opphøyd i tredje, og så regner jeg ut 7 ganger 4 opphøyd i tredje. Er dette og dette det samme? Ja eller nei? Er parentesen totalt avgjørende i denne sammenheng? Ja eller nei? Ja. Den eksponenten der, hvilket grunntall er det den bare skal virke på? Skal det virke på 7? Bra. Det rett. Alle som har kalkulator, ta opp kalkisen nå. Regn ut dette her for meg, og det her sånne småting som jeg håper at dere blir kjent med, og kan bruke kalkisen til. 257 opphøyd i... Skal vi se. Vi kan gjøre det litt mer humant da. Vi kan ta det 17 opphøyd i tredje, og jeg tar det bare fra hodet, så nå gjør vi det sammen, og de som vil skrive av dette her, kan skrive det på side 27, eller nederst på side 27 et sted, eller øverst, da det plass. 17 i tredje, hva det blir? 4913, stemmer det? La oss ta 17 i andre. ...289... 17 i første... 17. 17 i 0,75... 8,30... Ja, 37, det nok. Greit. 17 i 0,5. 4,12. 17 i 0,1.
1,3. 17 oppe din 0,123 nullere. 1. Altså det er 3 nullere her. 1,0. Hva er 17 oppe din 0 til? Hva er 257 oppe i 0 til? Derfor har vi disse reglene. A i 0 til er alltid 1. Så spørsmålet er, er det noen verdier A ikke kan være? Grunntallet A, kan det ha alle mulige rare verdier? Hva med 0? Ja, men det er 0-greia. Kan ikke være 0? Er ikke det bare noe med kjelleren å gjøre da? Det er bare problemet med 0 når det er i kjelleren. Så her er ikke noe kjeller. Her er det jo i vanlige verden. Her er det i vanlige første etasje. Så det går bra. Null er lov. Hva er null i tredje? Det er null ganger null ganger null, og det er skikkelig null. Hva er null i 0,1? Prøv på kalkis da. Hva dere får? Blir null. Hva er null i null til da? Hva er null i null til? Er det error? Får dere error? Nei, han får error, ja. Den der her. Hva er konklusjonen? Nei, så det er en ubestemt. Men dette er lov. Så før vi tar pause. Jeg har satt den der i egen farge. For det at når eksponenten er en halv, så har matematikeren synes at en halv er så kult. Og det er så spesielt med en halv, bare når en halv oppgår i toppetasjen der, at vi har et eget symbol for dette her. Så hvis vi har lyst til å bli, la oss si at vi var den første som gjorde dette her i verden, og har lyst til å bli historisk, så kunne vi liksom bare assosiert vårt navn med at et eller annet grunntall oppe i en halv, vil vi ha et eget kult tegn for. Og det å ha et eget kult tegn for det her, det er som så 17 ganger kvadratrot. Så det kvadratrot, sånn som dette her, det er bare en fancy måte å skrive en halv på. Så hvis du skriver en halv, så er det alltid rett. Og i stedet for kvadratrot-greia, så hvis du skriver en halv, det er alltid rett. Altid. Og hvis du synes det er bedre med 0,5, så bruk heller det og konverter kvadratrøtter over til 0,5. Det er lov. Vi tar oss en pause. Ja. Kan du gjøre det om da 0,5 ganger 3, og så får du det tallet, så kan du bruke det. Ja, hvis du kommer hit fra det flere, hvis du tror det er det du sa, hvis du har... Hvis du har... Hvis du har 4, så kan du gjøre det.
4 på 3. Och sån ja. Ja. Element, vi kan det förbättra. A är element eller sätt. Så en ska vara det första element.